Vi har en fantastisk fin blåserekke med oss I dag. Gi en ekstra applaus til Ingrid og Geir og Carla. Den låta her, den en liten hilsen til våre politikere, spesielt de tre største partiene som for å starte med oljeboring I Lofoten og Nordsjøen. Lofoten og Vesterålen. Det plekker på avvisken, det for bolle. Amazonas, så kjære sand Hvor djupt kan de gå? 2 graders målet på Lensietopp og Kyoto For lengst en saga blått Kan du fatte og begripe hva som går av dæmm?